Halla folkens, Simen eller Ponderen her, og velkommen til et nytt spill og en ny video på kanalen. I dag så spiller jeg et fantastisk spill som heter Far Cry 4. Jeg har vel spilt singleplayer nå i 3 timer, og jeg synes det spillet her er helt fantastisk, og jeg tenkte jeg skulle ta med dere på et oppdrag. Akkurat nå så står det mellom S og B. Jeg har ikke kommet så kjempelangt i spillet. Skal vi se hvem som er nærmest. Jeg vet ikke hvem S og B er egentlig. Badra. Ta på deg et historieoppdrag for Badra, du vil tildele store mengder XP. Eller så er det Sabal. Ok, da tar vi Badra, for den var nærmest. Ok, da prøver vi det. Beklager at det blir litt harking også, men enda forkjøla. Vært det lenge nå, altså. Men sånn er det. Videoer kommer uansett. Skal vi se. Skulle hatt et kjøretøy helst. Men ja, det her er et helt fantastisk spill. Det der er ikke bra. Nesoren blir jævlig ville. Vi prøver å ta den. Åh! Fy faen! Se så mange piler da! Der vet du! Åh fy faen som det... Åh, kom deg unna. Jeg vet ikke hva som skjer heller, men jeg tror det er noe enemies som er ute etter meg. Det er ikke bra. Hvor mye? Nei, vet du hva? Jeg bare stikker nå. Dette går ikke. Jeg ble sur på meg for at jeg tok nesolen gitt. Der døde jeg også. Jævlig klønete start. Forferdelig klønete start. Ja, sånn er det. Nei, men sånn er det spillet her i hvert fall. Det er mye forskjellig du kan gjøre. Mye artige ting du kan gjøre. Dette er faktisk mitt første møte med et Far Cry-spill. Veldig mange pratet bra om Far Cry 3, men jeg spilte det aldri, og nå skjønner jeg hva jeg har gått glipp av. Dette er kjempeartig, det er også online-funksjon på det, og jeg har spilt inn en online-video, folkens. Så hvis dere vil se den, legg gjerne igjen en like på den videoen her, så vet at dere vil se den, da kommer den. Beklager. Men ja, da kommer den, og så vet at dere vil se mer. Det er hyggelig. Nå skal vi prøve å få et kjøretøy. Jeg håper det er... Kan man se det på mappen, man tror? Forresten, grunnen til at jeg ikke ser så mye map, er fordi at jeg ikke har tatt de tårna der, som heter klokketårn på norsk. De åpner opp mer og mer av mappet. Som sagt, så har jeg ikke spilt så mye av det spillet her, så jeg har ikke ødelagt noe så mye. Men jeg kommer til å kose meg mye med det fremover. Og kommer til å ha det mye morsomt med det her også. Ja. Det er ingen bil, men jeg ser en elefant på mappet. Er det her? Men er det over meg? Ok, det er en elefant over meg. Jeg har ikke prøvd å ride elefant enda i det spillet her. Jeg vet det går an, og da kan vi prøve det. Og håper det går fort unna, så vi kommer oss dit fort. Hvor er den elefanten da? Han er ikke her heller. Kanskje det ikke... Det må være en elefant der vel? Kasse? Er det der en kasse? Hangglider. Ok. Det er dårlig kok. Ikke noe kjøretøy i nærheten. Det må vi... Men ok, da får jeg bare begynne å gå mot den ben rett og slett. For det er det oppdraget jeg tenkte vi skulle gjøre. Spent på hva det er. Det er veldig mye forskjellige oppdrag du får i det spillet her. Og det er veldig sånn survival feeling over det spillet her. Jeg føler meg jo som en blanding av Bear Grylls og Lars Monsen når jeg spiller det her. Det er ikke en dårlig blanding da, altså. Det er det ikke. Du føler deg veldig mann når du spiller det her. Disse her er altså på lag med meg. Her er det ville dyr. Å nei! Der er det igjen! Fuck det der, altså. Det er sikkert det samme som var etter meg i stad. Løp som faen. Det er ikke en bil å se heller, faktisk. Å nei! Det gikk bra. Ok, det ser ut som jeg kan komme meg oppover fjellet her. Da blir det fjellklatring nå, folkens.
merkelig start på den videoen her. Det kan bli en lang video, men så får det bare være. Jeg håper dere setter pris på det. Så vi klatrer litt I fjellet for å komme oss nærmere ben på mappet. Sånn. Kom oss oppover her. Enda kom oss enda litt lenger opp. Flink til å klatre han her da, det skal han ha. Herrens forsyninger. Ok. Vet ikke hva det her egentlig... Jeg oppdaget et sted I hvert fall. Det sikkert kult det. Kommer jeg meg videre opp, eller? Eller jeg støkk her nå? Jeg har full sekk også, så jeg skulle egentlig ha solgt de tingene her, vet du. Der kommer jeg meg videre. Herlig. Forresten ikke noe facecam I dag, for det... Lampa inn på rommet her har gått, så jeg må bytte pære inn. Derfor så det helt mørkt her nå, så dere ser meg ikke på facecam uansett. Så da vet dere hvorfor det ikke facecam I hvert fall. Irriterer meg at jeg har full sekk, for det kanskje noe fett nå inne I de kassen her. Jeg får ikke åpne dem nå en gang. Det I hvert fall et fly som har gått til helvete her. Såpass ser vi jo. Går inn og kommer seg enda høyere opp. Oi, det var mye penger. Vi prøver å klatre så langt det går. Det jo litt spennende det her også. Enda en kasse. Det mye penger her, eller? Ja, det var det. Fy flate hvor langt opp det her går, da. Åh! Det var nesten så jeg døde, altså. Nei, men vi stiger høyere og høyere opp. Kanskje jeg får et troffe eller noe sånt for å komme på toppen av det fjellet her. Det hadde vært litt artig. Veldig høyt fjell. Hvordan utsikten nå? Åh, bra utsikt. Det bra grafikk I det spillet her, I hvert fall på Next Gen. Der jo på PlayStation 4, og jeg vil anbefale alle å kjøpe det spillet her, egentlig. Det supert. Ok, nå tror jeg vi på toppen. Hangglider! Det har jeg aldri prøvd før. Jeg håper den bra. Lett å styre. Ok. Da det waypoint på... B. Sånn. Dit skal vi. Nærmest mulig B. Skal vi nå. Så nå det bare å følge waypointet. Dette var litt artig. Dette har jeg aldri prøvd før. Se for en utsikt da, folkens. Kan jeg se hvor langt det igjen til vi fremme? Det 1000 meter. Det går fort. Men kan jeg komme meg litt høyere opp? Eller går ikke det? Jeg får bare gønne på og håpe jeg kommer meg over det fjellet som borte her, altså. Her det mye ville dyr og fanskap, så jeg vil helst ikke bli stranda her hvis jeg ikke finner noen bil. Men jeg tror det lurt av meg å heller bare følge veien. Her ser vi det biler også. Hvis jeg bare følger veien så lenge det går, så... Jeg tror faktisk jeg bare skal prøve å lande borti her, jeg. Litt spent på hvordan jeg lander her. Men her borti det noe kjøretøy til meg, ser jeg. Ok, det enemy. Det enemy det der. Da holder vi oss unna det. Oi da. Ja, det gikk da bra. Jeg overlevde. Se hvordan han helbreder seg selv forresten. Det veldig mange forskjellige måter å helbrede seg på det spillet. Det spørs akkurat hvordan han har blitt skadet. Men ok. Nå har vi kommet oss på en vei I hvert fall. Og der det en bil. Men det enemy sin.
Ok, han skulle bare kjøre sånn. Ja vel. Greit nok. Hanglideren ødelagt. Jeg tror det en bil borti her, altså. Der vi var, der jeg ikke tørte å lande, men det var kanskje den enden min der som dro. Der er det elefanter, de er ikke så farlige, de kan jeg vel ri. Men jeg vet ikke om jeg bare kan sette meg på han. Nei, det kan jeg ikke. Det der er enden min. Den bilen der vil jeg ha. Ikke det beste pilskudd jeg har skutt, altså. Det er det ikke. Nei, det blir nok en lang video i dag, folkens, men men sånn er det. Vi har enda ikke kommet oss til oppdraget. Der ser jeg det er en bil på mappet. Her er den. Her står den og venter på meg. Herlig, da kommer vi oss fram. Der er bilen til enden min. Sånn, vet du, nå. Ja, kjører rett til en stein med en gang. Det er jo ikke noe bombe det. Sånn. Ok, her er det sånn karmaoppdrag, men jeg gidder ikke å ta det nå. Nå er det rett på hovedoppdraget. Det er radiogreiene, ass. De sier jævlig mye rart og sånn på radioen. Nå bare hør etter. Det er jævlig mye spesielt som blir sagt der. Styringen av bil i spillet er litt sånn av og på. Det går greit når du er vant til det, men ja, skal vel kanskje ikke klage, kan ikke akkurat regne med at det skal være lett å styre bil heller. Det er sikkert litt av greia at det skal være vanskelig. Her har vi lagkamerater. Her er det helikopter. Viser dere helikopter også da, men det samme vi er på G. Det er vanskelig å styre, så ønsker meg lykke til. Jeg kan ikke gå for høyt med det. Så vi får prøve å holde oss lavest mulig. Bort til Baja. Jeg synes dere allerede har sett mye forskjellig i denne videoen her. Så det er jo bra. For å gi dere et innblikk, dere som ikke har spilt Far Cry 4, det er fett. Nei! Hva gjorde jeg nå? Ok, jeg trodde at firkant var å stige nedover. Så trykker jeg på firkant, og så hopper han ut av helikopteret. Det var ikke meningen, nå håper jeg at jeg ikke spawner langt unna, da blir jeg irritert. Ok. Jeg spawner her! Sånn seriøst? Ok, folkens, men da da kommer vi tilbake når jeg er ved oppdraget, rett og slett. Yes. Vi tar oss da. Yes, da er vi tilbake. Nå er jeg rett foran oppdraget her. Jeg ble litt kåling og sånn for å komme hit. Men nå er vi enda her. Da får vi se. Håper det blir et lett oppdrag, så jeg ikke driter meg ut i hvert fall. Jeg har aldri sett noe sånt. Jeg har aldri sett noen kjører rundt deres mødres asjer. You think my father's funeral was like this? I was too young. Spent på hva vi skal gjøre nå. But I know his death broke the golden path. Things would be different now if he died fighting. But he didn't. He was murdered. Murdered? Oh wait, what happened? All I know is that he was killed in his house. Jeg kunne ha sagt der ass akkurat der, men jeg tror kanskje hun her er litt for ung til at jeg kan si det, så derfor så sa jeg ikke det. Ok. Hva skal vi gjøre? Hva er mission? Var det liksom bare å hilse på, eller hva faen? Var det det?
Okay, det var jo ikke stor oppdraget. Da synes jeg vi skal ta et til. Hvor er nærmeste nå? Det er jo så mye jeg ikke har unnlokket på map her, vet du. Yogi og Reggie, et sideoppdrag. Ja, da gjør vi det. Unnskyld. Faen, altså, den jævla slimen I halsen. Men ja, et sideoppdrag for Yogi og Reggie. Da gjør vi det. Det hvor langt unna det? Ok. Det såpass langt unna, ja. Greit, da blir det enda et kutt frem til vi der. Yes, da vi tilbake, som dere ser. Jeg I helikopter. Denne gangen så klarte jeg det uten å trykke firkant. Men nå vi like ved oppdraget, så nå skal vi se om jeg klarer å lande her. Det også runding for å lande. Jeg tror egentlig vi bare safere. Så jeg tror egentlig vi bare står helt stille med helikopteret før vi senker det. Sånn. Det var en fin landing, synes jeg. Greit, da får vi se hva det side-missionene her byr på. Jeg har aldri møtt de figurer her I spillet før, så forhåpentligvis så det noe fett nå. That's an archaic term. It still means disavow. What, like flammable and inflammable? Oh, shit. Oh! Om nom shiba, om nom shiba. Jaha. Det kan være litt vanskelig å skjønne hva de driver med akkurat nå. Det så sånn velkomstritual eller noe sånt nå. Rare greier. You are safe. A friend, Om Nom Shiva, comes from afar, seeking answers. We can give him those answers. For a nominal fee. Right, nothing in life is free. I'm sensing... We are sensing. You want to know who we are? Right, I'm Yogi, and this is Reggie. Reggie den heter, ikke Reggie. Reggie. You're the son of a legend. I see a world of danger and a mother with a blackened heart. Hey, Jigel! Welcome to Guru Ashram! What are you doing here? This is my parents' house. Why don't you guys get out? Oh, what? Why does he want us to get out? Dette altså huset til foreldra til AJ, som figuren som jeg styrer I spillet. Okay, welcome, come in. Yeah, after all, tu casse. We'll clean up. We'll be out momentarily. But first... Fredspipe. Ingen bomba at de vil ta en fredspipe. Det skjønte jeg. Jeg skjønte at de var sånn type folk med en gang. You know what I think I'm okay. So what are you guys doing here anyway? AJ, we represent the interests of a certain power broker. Right, she'd like to press the flesh, as it were. A little meet and greet. You being the meat. Well, we tried the carrot. Guess he wants to stick then. Hey. Faen, de driver med? Nå stakk de meg med sprøyt og greier. Nå skjønner jeg svært lite her. Det regner med dere... Gjør også, med mindre dere har spilt det her før. Får vi se hva som skjer nå. Var det nok en cutscene bare? Ikke et oppdrag? Neida. Enda en cutscene nå. Oi da. Det her var jo greit å se på, men det spørs om han har det så veldig bra. Hvem
Er det noe gladiateropplegg der, eller? Virker sånn altså, virker som om jeg plutselig har blitt en gladiator litt ufrivillig her nå. Skal sikkert møte et dyr eller noen sånn drit. Ok, det er en kniv etter hans stelle her. Hei, hei. Ok, så hun better på hvem som vinner, sannsynligvis, virker det som. Der hadde vi kniven, tror jeg. Nå virker det som om jeg må knive et dyr, eller noe sånt. Runde 1, ja. Ok, det her kan bli en lang video, folkens. Ok, det er ikke... Jeg skjønner ingenting. Jeg har jo ikke kniven. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. Ikke bare løpe rundt, liksom. Ja, så er jeg jo på lag med meg, er de ikke det? Ikke noe jeg kan plukke opp her. Kniva han. Hadde ikke dette våpen. Må helbrede meg selv. Å, der døde jeg. Han hadde våpen. Faen, så vanskelig det er som er. Dette er ikke et lett spill, folkens. Ok. Vi prøver igjen. Jeg hadde plutselig en kniv nå. Så det virker som om jeg skal gå og knive dem, og så ta våpenet deres. Ok, nå har jeg kniven. Der! Hvorfor plukker den ikke opp våpenet? Der ja! Der har jeg våpen. Nice. Lurer på hvor mange runder jeg må overleve, men... Gå rundt så hun får plukke opp litt mer ammo. Vi er to i et skudd. Det er litt fett, da. Helbred meg selv. Helbred igjen, jeg. Trenger mest mulig liv før jeg begir meg ut på det her nå, altså. Reload det. Så er vi klar for action. Ok. Hvor mange runder er det da? Fått mye monoton og sånn da. Ok, det var ikke meningen. Der holdt jeg inne for lenge. Det var jævlig amatør av meg å gjøre. Heldigvis så ble jeg healet med en gang. Det var i hvert fall ikke bra. Helbred igjen, helbred. Bra. Bra, bra, bra. Der er sesen, ass. Fucka dyr.
Jeg må ha mer ammo. Der. Er det dyret borte i hvert fall? Helbrede seg. Fy faen, der er stressa. Stressende. Ok. Der er vi på runde 4. Jeg tipper det er 5 runder. Prøv noen molotov nå. Oi! Hallo! Dø da! Faen altså! Må jeg begynne på runde 1 igjen nå? Faen heller altså. Nei ja, begynne på runde 4. Greit, da fortsetter vi bare. Det skjer jo så mye. Det er for mye folk rundt meg. Kom igjen, helbred. Det går ikke. Vi prøver en gang til. Alle gode ting er 3. Nå er det vinn eller forsvinn, altså. Klarer jeg det ikke nå, så får det bare gå. Da får jeg bare innse at jeg ikke klarte det. Men helbred, helbred. Ned. De har jo så mye dritt. Faen altså, nei, vet du hva, jeg gir meg ikke enda. Jeg får bare spise de ordene om at jeg skal gi meg. Jeg gir meg ikke enda, det her skal jeg klare. Jeg føler det her er siste runde, altså, for nå har de satt opp vanskelighetsgraden. Jeg er ned dit. Molotov dit. Og han. Ok, nå går det litt bedre. Vi tatt han nå. Hånda opp da. Bra. Ok, nå virker det som det er siste runde. Fy faen, det er stressende, ass. Vi prøver. Det her skal vi klare. Finalerunden, ja, siste runde. Molotov har jeg. Bra. Blir veldig konsentrert nå, folkens. Beklager det. Men der skal vi klare. Knife da. Dø. Ja da, seier. Nice, vi klarte det. Jeg synes nesten runde 5, eller den siste runden var lettere enn fjerde runde med. Ja, ja. Vi klarte det i hvert fall. Herlig.
Nå kommer en cutscene, tenker jeg. Så avslutter vi vel recordinga etter det. Tusen takk til de som har sett på så lenge, i hvert fall. Det setter jeg pris på. Så hvis det en av de som har sett på så lenge, så det fett. Walk with me. You tried to kill me. And now I'm not. You know what? Fuck you. Stop. Wait here. Just listen, please. Paul has my family. Until I know they're safe, I'm trapped here doing whatever Pagan wants me to do. What does this have to do with me? The Golden Path wants Paul dead. I need my family safe. We can help each other. How? I can get you back into a stronghold. Oh, and AJ. Take it easy on Reggie and Yogi. They're being played, just like you and I. Okay. Yes. Da er vi ferdige med rekordinga, tenker jeg. Jeg har lyst til å ta et lite eksperiment. Hvis du var en av de som så på så lenge, så skriv i kommentarfeltet. Hva skal dere skrive? Ok. Skriv jul god i kommentarfeltet. Ikke god jul, men jul god. Sånn at når jeg ser alle som skriver jul god i kommentarfeltet, så vet jeg at dere så hele videoen. Yes, bortsett fra det, hvis dere likte det, legg gjerne igjen en like. Kommenter også om dere vil se online-videoen. Yes, ellers, ha en fin dag videre. Vi tar det, ass.